Takk for invitasjonen, og som lydig embedsmann så følger man den rangorden når man blir tildelt. Så da ble vi enige om at det jeg som nå skal si litt. Jeg kan ikke dy meg ved å åpne, ved å henvise litt til det fine innslaget vi hadde om fysisk aktivitet. Noen av dere vil være kjent med at jeg er psykiater, og fysisk aktivitet er like viktig for mennesker med psykiske lidelser, både som en del av behandlingen, men også som et virkemiddel for å få de tilgjengelig for ikke-medikamentell behandling. Jeg hadde gleden av å jobbe sammen med alvorlig syke som hadde økt virketrang, vanskelig for å konsentrere seg, så ble vi enige om hva skal vi gjøre. Jo, de hadde glede av trening. Så vi satte opp ganske røff trening i tiden umiddelbart før behandlingen. Det ble et mye bedre resultat. Så fysisk aktivitet, det er både for kropp og sjel. Men så over til dagens tekst. Hva finner vi når vi har vært ute på tilsyn? Rammene for tilsyn, det handler jo om å se til at befolkningen får tilstrekkelige tjenester av forsvarlig kvalitet, og når de har behov for det. Og her snakker vi om eldreomsorgen. Forsvarlige tjenester handler jo ikke om et sånt teoretisk, juridisk begrep. De er faktisk, det vi snakker om, er gode tjenester. Det er midt i kjernen av hva gode fagfolk driver med. Der ligger forsvarligheten og lurer. Bakgrunnen for denne presentasjonen handler om et stort materiale. Det handler om erfaringer fra over 700 tilsyn, som er gjort av Statens helsetilsyn og i samarbeid med fylkesmennene. Mange av dere kjenner jo den systematikken, så det er et omfattende materiale. Vi har vært ute og sett på mange tematiske områder, både i kommunehelsetjenesten, som jeg skal snakke om her, men også i spesialisthelsetjenesten. Det er et annet foredrag. Det jeg har valgt ut, som er særlig viktig, det handler om forebygge og behandle underernæring. Det er legemiddelhåndteringen, det er bruken av tvang, og så vil jeg følge opp det som Bjørn Gullvåg sa, betydningen av ledelse for gode og trygge tjenester. Når det gjelder ernæring, så er jo det et utfordring i seg selv. Men mangelfull ernæring har også andre konsekvenser. Mange av dere er kjent med at det handler jo om at man blir kognitivt svekket. Da har man utfordringer med å fungere i dagliglivet. Og så kan det jo selvfølgelig føre til redusert styrke, og dermed økt fallproblematikk og alle de konsekvenser som følger av den type uhell. Så ernæring er et helt sentralt område, og der har vi sett svikt både i kommunene, men også hos pasienter som er innlagt i spesialisthelsetjenesten. Det vi ser er at det er også her, som en del andre, på en del andre områder, en manglende struktur og systematikk i tiltakene. Det er altså svakheter med hensyn til å identifisere at det er ernæring er en utfordring. Så har man problemer med å følge opp når tiltak som i utgangspunktet er gode, er iverksatt. Og se til at man faktisk kommer i mål. Og så har vi den gjenganger her på dette feltet også, at mangelfull dokumentasjon, det forekommer. Og så kan man si at ja, hva er det med denne dokumentasjonen? Jo, den er viktig. For den både dokumenterer og beskriver resultater av innsats. Og hvis man ikke kommer i mål og ikke har sagt hva man har gjort, så er det vanskelig å justere kursen dersom det er nødvendig for å komme dit man skal. Og så er det selvfølgelig en viktig måte å levere informasjon til neste ledd som skal overta ansvaret for pasientene. Så dokumentasjon i seg selv er ikke poenget, men det dokumentasjonen ivaretar og fører til, det er helt avgjørende for kvaliteten. Og så er det sånn at vi har sett at nasjonale veiledende retningslinjene for å forebygge og behandle ernæringssvikt, det er faktisk for dårlig kjent. Så det handler jo ikke om at kompetansen og kunnskapen ikke er tilgjengelig, men den er altså ikke tatt tilstrekkelig i bruk. Og dette er også et område hvor ledelsen har en utfordring. Og vi blir ikke tid til å gå inn i detaljer her, men ledelsen har en helt avgjørende rolle i det å ha oversikt over området. Og da ha et bevisst forhold til det vi skriver her, risikoidentifikasjon. Hvor ligger mulighetene for svikt og feil? Og så ha en forståelse av, ja, hva betyr det for virksomheten? Hva må jeg som leder sette i gang og korrigere for å komme i mål? Og da har vi dette med risikohåndteringen for å ta ned faren for svikt. Det er et område hvor ledelsen har et særlig ansvar.
Så det et annet viktig område, en veldig viktig innsatsfaktor I helsetjenesten, det tror jeg de aller fleste I denne salen enige om, det bruken av legemidler. Det en gjenganger også i spesialisthelsetjenesten, men særlig det en utfordring i kommunehelsetjenesten. Vi ser det I de planlagte tilsynene våre, det som også forebyggende, hvor vi ute og kan se på tjenestens kvalitet der og da, uten at det nødvendigvis noen mistanke om svikt. Men vi ser det også i enkeltsaker som et resultat av uheldige hendelser. Og her det jo, som Bjørn Gullvåg var inne på, når mange involvert for å sikre at legemidler blir levert til rett sted, I rett dose, til rett person, av kvalifisert personell, så det helt avgjørende at oppgaven organisert på en god måte, og at ansvaret for de ulike elementene I oppgaveløsningen tydelig. Det dessverre ikke tilfelle. Det en av de områdene som fører til at man ikke kommer I mål med legemiddelbehandlingen, og også kan I verste fall påføre pasientene alvorlig skade. Vi ser at det for lite kompetanse og for mangelfull opplæring av det personellet, eller deler av det personellet, som involvert I å håndtere legemidler I kommunehelsetjenesten eller I eldreomsorgen I kommunene. Og så det også en gjenganger. Vi påviser jo at det prosedyrer, og prosedyrene kan fremstå som både fornuftige og hensiktsmessige, men de for lite kjent, forstått og etterlevd I praksis. Og hva det? For det et gjengangende funn på mange områder I tjenestene at fagfolk lager prosedyrer som fremstår som sagt fornuftig, bygd på et faglig godt grunnlag, men de tas ikke I bruk. Og prosedyrenes hensikt jo ikke for å ha en prosedyr I seg selv, men nettopp for å sikre at et komplisert handlingsforløp blir gjentatt på den riktige måten hver gang det nødvendig å levere den tjenesten som beskrives I prosedyren. Så der det både, tenker jeg, et faglig utfordring, men også et ledelsesmessig utfordring, hvordan få prosedyrer til å virke. Og så det en annen grenseflate som helt avgjørende for å sikre at man bruker legemidler på en trygg og god måte. Det samhandlingsflaten mellom legen som står som den ansvarlige, både for å iverksette, vedlikeholde og eventuelt avslutte behandlingen, og ikke minst være med på å evaluere resultatene av den innsatsen. Der ser vi at det skurrer. Samarbeidet enten ustrukturert, det ikke godt, det ikke kontinuerlig nok, det ikke nærhet mellom aktørene som skal på være involvert I dette, og at det samarbeidet svikter, at ikke det nærmer seg sømløst, det godt, det kontinuerlig, for å si det sånn, det utgjør en risiko. Og det tilfeldigvis tilfelle I mange av de sakene som vi involvert I. Og så har vi igjen mangelfull dokumentasjon. En gjenganger på dette området også. Og her det samme argumentene. Det jo ikke dokumentasjonen I seg selv, men det handler nettopp at dokumentasjonen hjemler og bevarer helt avgjørende informasjon for at pasienten skal få trygg legemiddelbehandling. Det handler om både å beskrive resultater, bivirkninger, hvem som har ansvaret, endringer og evalueringer av legemiddelbehandlingen, og ikke minst sikre at de som direkte involvert har tilstrekkelig informasjon der og da I sann tid, slik at bruken av legemidlene blir trygg og sikker. Ja. Vi fortsetter på noe av de samme utfordringsområdene. Det handler også om ledelsens involvering her, å følge med på dette området. Arbeides det på en god og trygg måte? Har man oversikt over svikten? Og der var Bjørn Gullvåg inne på noe. Det å lære av feil jo en gjenganger. Hvordan har vi på en måte utviklet, eller hvordan arbeider vi med en kultur hvor vi faktisk tar tak I det som var uønsket, og sier, hva det vi kan lære av dette, slik at dette ikke gjentar seg? For det noe slik, som min forgjenger I den stillen sa, at det hadde vært en glede som tilsynsmyndighet å ikke bare finne de samme feilene, at vi kunne finne noen nye feil, men vi finner altså veldig ofte de samme feilene over tid. Og det, tenker jeg, det handler om utfordring til tjenestene med alle de som involvert,
både på gulvet, men også fra ledelsen, at man sammen får til en kultur hvor det der å lære feil, det integrert som et kvalitetssikrende element I fremtidens tjenestyting. Så har vi da utfordringen, som vi også ser I tilsynssakene, med samhandling mellom sykehus og kommune. Det informasjonsflyten som ikke kommer I samtid. Det blir for langt mellom pasienten kommer hjem til sin bopel eller I andre deler av eldreomsorgen, til at den nødvendige informasjonen følger pasienten fra de som har levert tjenester på sykehusnivå. Og så det jo da en gjenganger som vi vet at pasientsikkerhetsprogrammet jobber med, det samstengning av legemiddel. Der ligger jo en hund begravet og en alvorlig fare for svikt og risiko for pasientene, at det ikke en gyldig liste og oversikt over de medikamentene som skal bidra til at pasientene har så god helse som mulig. Her det mange utfordringer, og det gjelder jo alt både fra det rent faglige til over I mer, skal vi si, sofistikerte IKT-utfordringer. Så det et annet område som vi svært opptatt av, og det bruken av tvang. Dette dreier seg jo om sårbare grupper som har krav på og helt behov for samfunnets beskyttelse, så slik at den tvangen som samfunnet tenker det kan være gode grunner til å bruke, den må være godt regulert og må være så liten som overhovedet mulig. Det skal også være iverksatt alle andre tenkelige tiltak før man griper til bruken av tvang. Men det regulert, og det viktig. For det jo av og til at tiltak for å enten omgå eller overvinne motstand, de nødvendig for også å gi god helsehjelp. Men dette må være gjort på en ryddig, etterrettelig, dokumenterbar måte og I tråd med de føringene som samfunnet har sagt at denne type tiltak skal etterleve og føle seg og forholde seg til. Og det altså slik på dette området som vi har også sett det på andre områder, at det bruk av tvang, og tvang betyr altså tiltak for å omgå eller overvinne motstand, det utføres på en måte som ikke I tråd med regelverket. Det mangelfull kunnskap om regelverket. Det altså uklarheter, det oppleves som vanskelig ute, og det uklart på hvem som har da den type, hvem som har samtype kompetanse og hvordan dette skal vurderes. For det jo et helt kjernepunkt, dette et legefaglig tungt ansvar også, men andre må samvirke for å få fram dette med en god vurdering av om vedkommende samtykke kompetent eller ikke. For det jo innslagspunktet. Du samtykke kompetent, ja, så kan man ta ansvar for eget levnet. Man ikke det, ja, så har samfunnet gitt noen muligheter for å da omgå eller overvinne motstand. Men det at dette et felt hvor det, skal vi si, rår uklarheter, om både innhold, forståelse av regelverket og kompetanse tilstrekkelig, det bekymringsfullt. Men det som gledelig ved dette feltet, I den grad gledelig, noe som gledelig ved bruk av tvang, det at dette et felt som engasjerer fagfolk. Dette helsepersonell dypt engasjert I, og det bra. Det gir et utgangspunkt for forbedring og utviklingen av dette området. Og så det noe her også med ledelsens selvfølgelige ansvar for både å sikre kompetanse og opplæring. Det struktur på denne type arbeid. Og det altså et system som følger opp hvert enkelt tiltak, slik man får evaluert det, korrigert kursen, og hele tiden vet at man I tråd med de føringene som samfunnet har gitt for dette tiltaket. Og så det viktig her I tillegg til det rent altså kunnskapsmessig og også ha på en måte en ledelsesoppmerksomhet om verdiaspektet her. Jeg har hatt gleden av å jobbe med tvang I den grad man kan si glede av det, men det var en faglig utfordring innen psykiatrien. Men det vi så når vi analyserte, handlet ikke bare om kunnskap og personell, men det handlet I bunn og grunn også om hvilke verdier hvert enkelt helsepersonell hadde til bruk av tvang.
Og da vi inne på, liksom, skal vi si, nesten ryggmargen, altså fundamentet for oss som individer. Og det verdimessige perspektivet, det må også inkluderes i en ledelsesmessig arbeid med bruken av tvang, også i eldreomsorgen. Dette et område som viktig, og hvor det fremdeles store utfordringer. Så kan man si da, ja, når vi ser utover landskapet, jeg har referert til at det over 700 tilsynsrapporter fra kommuner og bydeler som ligger til grunn for disse oppsummeringene på veldig aggregert overordnet nivå, så kan man si, ja, i 700 av de så var det cirka 2/3 som ble, hvor det ble påvist lovbrudd, svikt, uheldige hendelser. Men det noen som får det til. Vi lever i det samme landet, nå kommer statsministeren og finansministeren på, vi har det samme regelverket, vi har den samme nasjonaløkonomien, vi en nasjon. Hva det ved de som får det til? Og Bjørn Gullvåg var innom det. Det vi har analysert oss frem til som en del andre, at ledelse utgjør en vesentlig forskjell. Som dere ser, hvis det virksomheter som ledes av mennesker som dedikert og bevisste, nysgjerrige og systematiske, målorienterte og evaluerende, kunnskapsbevisste og lærende, og tett på folka sin og virksomheten hver dag, de lykkes. Og i mitt vokabular så handler det om å etterleve regelverket. Så betydningen av ledelse for å få gode og trygge tjenester, det særdeles viktig også sett fra vårt perspektiv. Så kan man si da, ja, virker dette tilsynet da? Det et viktig spørsmål å stille. Oppleves som meningsfullt? Ja, jeg vil svare ja på det. For vi har spurt brukerne, både fagfolkene, lederne og politikerne på kommunalt nivå. Hvordan opplevde de disse tilsynene? Vi hadde jo en kampanje som gikk over mange år, som dere har hørt. Over 700 tilsyn. Ble gjort av en ekstern part, så det en tredjepartsevaluering, så ikke vi satt med fingrene dypt i evalueringen, overlot etter noen andre. Som dere ser, kommunene mente at tilsynstemaene, det vi spurte om, det vi var på jakt etter, var viktig for deres virksomhet. Det en forutsetning at de kjenner seg igjen i vår virkelighetsoppfatning, at vi treffer. Tilsynsfunnet beskrevet på en forståelig måte. Ja, det gir mulighet for endring. Rapporten og dialogen med fylkesmannen ble opplevd som et godt grunnlag for videre arbeid. Altså den dialogen mellom myndigheter og tjenestene ble opplevd som god og et godt grunnlag for forbedring. Og så ble altså fylkesmannens medarbeidere oppfattet som kompetente. Det tror jeg også på en måte viktig for å få til endring, at de du møter faktisk oppleves som kompetente samarbeidspartnere. Og så det gledelige at også virksomheter og kommuner som ikke hadde lovbrudd, de var nysgjerrige på tilsynsfunnene. Da har vi en kultur for læring. Det noe ved dette som gjør at vi bør også se på vår praksis for å sikre oss et enda bedre kvalitet, eller for å forebygge fremtidige feil? Det gledelig. At de ikke da lener seg tilbake og tenker, åh, det gjaldt ikke meg. Jo, dette kan være noe som også har betydning for min virksomhet. Det som litt forstemmende var at det var bare 1/3 av tilsynsrapportene som ble gjort til gjenstand for politisk behandling i kommunestyrene. Jeg, som direktør i tilsynset, tenker jo at tilsynsrapporter en del av det informasjonsfundamentet som lokalpolitiker bør ha for å fatte kloke beslutninger. Så det skulle jeg gjerne sett, at rapportene ble gjort til gjenstand for politisk behandling i større grad enn de gjør per dags dato. Så får vi håpe at denne safarien gjennom funn over mange år med tilsyn med eldreomsorgen har på en måte stimulert noen av dere, gjort dere mer nysgjerrige. Har jeg vekket den interessen, så kan dere lese mer på våre hjemmesider, hvor dere kan dypdykke i ulike tematiske områder i et vell av rapporter. Jeg tror dere vil finne mye nyttig kunnskap for dere som både jobber faglig ut på gulvet i tjenestene, og ikke minst også for ledere. Tusen takk for oppmerksomheten.